flørtepraten og konsentrere oss om oppgaven. Jeg trenger en erfaren halleskytter. Så hopp inn og grip geværet. Jeg har en høne vi må plukke. Skulle ikke det være flørteprat? Kjempebra skutt! Sly! Sly! Vi har et alvorlig problem her! Klokkland ser voldsomt sinnet ut, og jeg tror beladet går ut over oss!